Hei, og velkommen til Tar du utfordringen? Nå skal du få 5 forskjellige utfordringer som du kan prøve deg på. Lykke til! Utfordring nummer 1, den heter Kom deg opp. Da kan du finne en lang pinne av et eller annet slag. Her er 2 eksempler. Og så skal du gjøre følgende. Ta pinnen på ryggen, og så skal du legge deg ned. Og så skal du holde hendene på pinnen, stokken, og så skal du prøve å komme deg opp uten å slippe stokken og ikke bruke hendene i bakken. Så da skal jeg prøve. Sånn. Utfordring nummer 2, den heter pannebalanse. Da kan du ta for eksempel en dorull eller et sokkepar. Og så skal du... Helt ned. Og så opp igjen. Det kan være lurt å finne seg et punkt å se på. Vi ser om dette går. Utfordring nummer 3, den heter balansekunst med potet. Da skal du prøve å gjøre følgende. Føre poteten rundt kroppen. Litt vanskelig når man ikke ser bak der. Fram, og så i 8-tall. Rundt mellom beina. Og så prøver dere å stå på ett bein og bøye litt i kneet. Og på det andre beinet. Sånn. Og så avslutter vi med 3 hopp. 1, 2, 3. Bra. Utfordring nummer 4. Den heter papirlapp på gulvet. Og meningen med den er at du først så må du brette. Her har jeg bare et A4-ark. Og så har jeg brettet det sammen til en sånn trekant. Og så skal jeg sette den ned på gulvet. Og så skal jeg prøve å få opp den uten å ha hendene i bakken og uten å ha knea i bakken. Så da blir det senest omtrent sånn her ut. Da må du bare prøve ulike måter dere kan få munnen ned til papiret og prøv å få den opp. Har du ikke den nedi? Nei. Jeg er for stiv og støl, så det var det nærmeste jeg klarte. Men send gjerne inn en video til baseleder hvis du får det til. Og så kan et tips være å legge noe under papirlappen, slik at den kommer litt høyere opp. Det skal jeg prøve på neste gang. Utfordring nummer 5, den er en variant av å stå på hodet, så nå er det bare å følge med. Da lager dere først en trekant med hendene deres ned i bakken, ved siden av, det kan være lurt å ha noe av hodet på. 2 hender ned i bakken, og så hodet litt framfor hendene, sånn at det blir en trekant mellom hendene og hodet. Og så skal dere prøve å sette knea oppå albuene, så det blir seende sånn her ut. Så kan dere gjerne prøve å stå og telle til 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, lykke til med alle utfordringene.